Risk, kjempe-reward-scenario. Der Belcher var det beste måten å komme tilbake i spillet på. Ja. Og han hadde jo bra read på at det ikke var en True Silver Champion i hånda fra før, for det hadde kommet ut mye tidligere, om han hadde hatt det. Ja, men hvor ble det egentlig? Han fikk jo ingen i løpet av game, egentlig. Nei, han fikk ingen. Det... Hadde han fått det tidligere, så hadde han vunnet. Det... Men sånn er gamet. Det er det. Så da starter neste runde allerede. Så da skal vi gå inn og spekte det. Ja. Der kommer Handok fra Coldbane. Han mikser det her opp. Handok kan jo funke i en viss grad mot Druid, for at ofte så klarer du å sette opp såpass store taunts at Druiden ikke klarer å bruke komboen for å drepe. Ja, og det kommer jeg på svaret til Druiden her. For ofte har ikke Druiden sterke noen minions til å svare på en Giant for runde 4. Nei, med mindre man har Big Game Hunter, og hadde dette vært Profix, så hadde jo kanskje Druiden hatt litt mer favor, for at han spiller jo alltid to Big Game Hunters i Druid-decket sitt. Men... Ja, jeg er så enig. Men Kobe har stått feil starten om. Han skulle gjerne ønske at han var spiller 1 her, på grunn av kun en Giant på hånda sin, så han kunne life det på to ganger. Ja. Vi får se om han da bare velger å spille Dark Bomb, og så se hva det blir her, altså end of turn, ja. Ja, han kunne kinda for å silence, men da kommer den gianten hans så ufattelig tregt ut, så jeg skjønner godt at han ikke har lyst til å gjøre det. Men, Men denne gianten kommer til å få gjort en del her, for at han har ikke noe svar på dette akkurat nå. Han må investere Savage Roar i så fall, om han har lyst til å fjerne den. Ja. Da må... Og det å miste komboen, da mister man jo winning-potensialet sitt mot Handlocken. Han spiller to Savage Roars. Ja, men likevel at den kan ligge på bunnen av dekket, og hvis han skal ha sjanse til å vinne mot en Handlock, så må han gjøre det tidlig. Ja, det er jeg enig i. Men altså, med komboen kan du dra ut gamet lenge. For det som blir clue da er at hvis Coldbane ikke har et bra midgame, og han ikke trekker Giants Toller Drakes sine, og så lenge Selker har en eller to minions ut på bordet, så må Coldbane tenke på at han kan bli comboet når som helst å dø. Ja, men dersom han har brukt opp en Savage War allerede, så blir det mye mindre sannsynlig. Men han er ikke villig til å ta Savage Waren sin, og han velger ikke å ta ut Gianten. Nei, jeg er ganske enig i dette playet. Han setter opp sånn at Coldbane eventuelt må trade denne Mountain Gianten helt mot Sludge Penetrator, ellers så kan han silence den. Men da kommer Facesen, og det er ikke veldig vanlig lenger, men... Jeg vet ikke, er det... Hadde ikke vært lurer å facese denne... Denne 5-5 Sludge Penetrator? Er ikke den mye sterkere å ha på polen enn 8-5? Jo. Kan si det. Jeg vet hvertfall at jeg selv hadde foretrukket det, men ja. Igjen så har du mer vinningpotensial, men når du har, når du har 8 damage på bordet, kan du begynne å lowe Selker ganske kjapt. Ikke sant? Det som er skummelt med det Selker gjorde, og ikke trade Gianten, var for eksempel Farseer. Kunne kommet inn og gjort at Gianten fortsatt var i livet. Ja, jeg vet ikke, jeg har ikke sett så mange som spiller Farseer fortsatt i Handok. Den har jo i stor grad blitt erstattet av anti-killbot. Ikke sant, men jeg tror en Farseer er ganske greit fortsatt. Ja. Fordi det gjør snowball-potensialet fra de runde 4 Giants eller runde 3 Drakes enda større når du kan ta til minion og heal den opp igjen. Han kunne jo også for eksempel spilt Defender of Argus og tradea inn igjen, men... Ja, likevel da hadde han kunnet tradea med Slime, antageligvis. Ikke sant. Jeg liker den Jansen her. Fordi Warlock spiller ikke Soul for lenger, så det er ikke et sånn gratis skill for Jans lenger. Så hvor man har Dark Bomb på Mortal Coil. Han spiller en Dark Bomb allerede. Og Jans kommer... Dersom han får Force of Nature, så har han jo Innovate, så han kan... kanskje kombo Selker ned neste runde, dersom han ikke... Får tånta opp. Ikke sant. Der kommer første Shadow Flamen. Og der er litt skummelt, tror jeg. For Selker. Ja, han burde kanskje vurdere til og med å spille scenarios her. Se om det ikke spiller på Curve, eller så kan han spille Double Druid of the Claw til og med. Men han får jo ikke deala med denne Mountain Gianten uansett på en god måte. Nei, og... Det er en Giant han kunne deala med, eller det er andre versjonen, det er Faces-versjonen, han kunne deala med Gianten og ikke hatt det scenariet her allerede på runde 4. Runde 5, rett og slett. Ja, hvis han hadde tradea inn alt han hadde. Men Faces-en er jo garantert nesten å få et bra target, og
Han hadde jo han hadde egentlig ikke andre place i hånda, men man bør forvente at man har at Handok har en Twilight Drake eller Mountain Giant til å følge opp. Yes, og han går for, veldig aggressivt der. Jeg vet jo selv at jeg er alltid redd for å bruke opp alt mye ressurser på å fjerne en Giant for at den neste kan komme hvert øyeblikk. Ja, det er sant, det er skummelt. Han vil ikke tappe og få et card gratis her, det virker som han sier at han ikke trenger det. Ja. Tror det her er over, så kan han trekke Big Game etter da. Han har mulighet til å trekke Innervate og Big Game etter der, men selv det så er han ikke verdens beste situasjon. Nei, og det, vi kan jo se hendene her, og han har ikke noe svar på Sylvanas, og han kommer ikke til å ha noe bra svar på Twilight Drake heller, som ikke kommer til å være for stor, 4-6-4-7. Nei. Han kan jo derimot tånt opp med Scenarius og gjøre at Scenarius overlever. Og, men det gjør egentlig ikke så veldig mye for fremtiden. Men jeg er litt uenig med Kolbein her at han ikke, velger å ikke trekke og få et kort radius, for at hånden han sitter på, den er ikke sterk nok til å finishe gamet egentlig. Nei, jeg ville tappe jeg også. Det er liksom, han er ikke noen fare for å dø, uansett. Men jeg ville selv nok kanskje spilt Ancient Lore og håpet på en Raffel eller noe annet til å fjerne en ja, Giant. Ja, han må trekke her. Han kommer seg ikke tilbake ellers. Mind Control Tech kan bli veldig sterkt her. Dersom Colbert faktisk spiller for mye. For mye, men dersom han vet. Dersom han tar det med ro og husker hvordan dekket til Selker ser ut, så tror jeg han kommer til å unngå dette. Ikke sant? Det er det jeg skulle si. Og her han ser skal han at han bruker to mana unødvendig egentlig, at, eller han kunne gjort det forrige runde. Ja. Men sånn skjer. Det er et lite misplay, og det tror jeg ikke kommer til å koste en game. Nei, men her ser vi at Selker får Big Game Hunter. Og da kan han i hvert fall svare på denne Gianten og overleve inntil videre. Ja, det er desidert muligheten. Og så han kan silence Sylvanas. Det gjør at han ikke har noe svar til at han, for det slags, kan ikke fjerne taunt senere i spillet. Han kan ikke svare på Drake. Jeg ser jo den hånda igjen, Selker, der du har mye svar, du har ikke noe bra å gjøre nå, bortsett fra Big Game Hunteren. Hva gjør du etter Big Game Hunter her? Spiller du Keeper, spiller du Mind Control Deck bare for å få ned to ordet, eller gjør du ingenting? Du spiller Keeper og så Hero Ability for å fjerne Defender of Harkness, sånn at du bare har en board, eller ja, Silence Sylvanas funker det også. Men jeg er egentlig ikke så redd for Sylvanas passiv igjen. Nei. I den sammenhengen der, for at nå trenger han et Force of Nature's Hammershore. Men jeg tror grunnen til han gjør det er for han har lyst til å spille Scenarios neste runde. Og han vil ikke ta sjanse på at Sylvanas tar en 5-8 Scenarios. Nei. Men vi ser jo her at Colbert ikke har noe taunt, så dersom han ikke trekker det, så kan han være i stor fare. Åh, Lotep! Lotep var en fantastisk topdekk her. Ja, akkurat den jobben like bra. I hvert fall inntil videre, så, men han er ikke, han er ikke helt trygg som henne. Han er ikke det. Han trenger den Fortune Nature'en. Det er, ja. Colbert følte ikke helt med på manaen sin. Og han velger å ikke bite det sure eple og attacke denne keeperen. Noe jeg synes er litt rart egentlig. Han burde fjernet den fra bordet. Han burde fjernet den. Det er ingen grunn til å ikke gjøre det der. Det er kjipt når du gjør en sånn tabbe, men du må bite sure eple, som du sier, og bare ta den ut. Ja. Fordi da gjør han det farligere for for eksempel double swipe her. Ja, ikke sant? Nå har han en farlig sure hånd, så det er ikke fare for han. Men du har ikke lyst til å ta 2 damage uansett. Og Selke svarer med sin egen misplay. Men her ser vi at Colbein trekker Alex Rasa, han kan bruke den på seg selv her, og men han er likevel i fare for å bli kombo av Force of Nature Savageor, og det virker som om Selker tånte litt her for å gjøre han redd og få han til å gjøre litt desperate plays. Ja, og det kan være han stå og spamme at det var mistake, han mente å gjøre det for å putte han inn i noe som swipe Hero Power Range. Han tenker at han sitter sikkert med andre Shadow Flamen sin i hånda. Men her her må han faktisk spille Farsave, for at det er som dette er faktisk over. Ja, og Colbein spiller for raskt, du slett. Colbein burde ikke ha brukt denne Shadowflamen her. Han burde skjønt at dersom han skal vinne dette gamet, så må han spille Alex Rasa og trade, fordi at
Hvis Selker hadde hatt Force of Nature Shaver, så hadde han uansett kommet seg forbi disse to. Dersom han hadde hatt, selv om han hadde fått en tot. Men om han hadde Force of Nature Shaver, så hadde han dødd uansett, for han kunne ikke tatt en telebrett da. Scenarios hadde overlevd. Ellers. Men ja. Men det beste hadde vært å spille Alex Rosa, det kan jeg i hvert fall si. Ja, fordi da er det eneste tapet til er Force of Nature Shaver. Ja. Mens nå taper du Shaver, Swipe, Keeper of the Grow Hero Power. Ja. Så dette vil jeg si var alt for dårlig av Kolbein egentlig, å spille så kjent. Ja, det var Kolbein sitt spill til å tape, rett og slett, vil jeg si. Ja, så da er det faktisk 2-0 til Selker. Vi trodde, jeg følte jo underveis der at Kolbein hadde en stor fordel, fordi at han... Selker hadde så mye problem med å svare på Giants og så videre. Men noen få misplays, så... Hele gamet i en totalt annen retning. Ikke sant? Og Handlock er... Du har så mye valg du kan gjøre hver runde. Og jeg merket den kampen. Jeg sleit med å se hva som var det riktige å gjøre. Igjen og igjen, fordi det gikk så raskt. Ja, han burde ikke spille så raskt i en så kompleks matchup. Det er det jeg tenker jeg også. For jeg vet ikke om det er, jeg satt der og lurte et par runder. Jeg satt der og var kjempesikker på hva som var det riktige å gjøre. Og han bare kjørte på, gjorde runden sin på 7 sekunder og var ferdig. Ja. Men vi får se hva han velger å ta inn i match nummer 3 her. Han velger Hunter. Det kan jo funke. Det virker ikke som det er den hyperaggressive retard face hunteren. Han spiller faktisk Knife Jungler. Og jeg vil tro at det er litt svakere enn en retard hunter da, mot en druid. Jeg tror en retard hunter er ikke bedre. Men det kommer også til at han trenger ugle blant annet, for at Selk spiller to sledgespillere. Og han spiller Pallid Shredder. Han har veldig sticky bord. Så han trenger å snowballe game her kjempefort. Men det hadde vært mye bedre for Kolbein her om han hadde fått et en-mana-drop som kunne begynne å gjøre damage. Enn å måtte spille... Enn å måtte spille tracking, men han har jo en bra curve her med Mad Scientist og Eaglehorn Bow. Så det kommer til å bli vanskelig for Selker å deale med, men han får ut en Shade Attack Shamus nå. Han sitter også på en innovate, han sitter på en kjempebra curve. Han valger noen runde også bare innovate til Shredder-spilleren, og ha den allerede da, på runde 3. Og da kommer Kolbein til å ha problemer. Jeg skulle ikke si at jeg hadde ikke likt å se den bua der. Jeg er veldig glad for han spilte Animal Companion, og putte kontroll på bordet. På denne måten så kan jo heller ikke Selker trade med Shaden. Ja. Han kan ta ut Leok med Hero Power, hvis han vil. Det kan han. Eller Wrath også. Men jeg tror han heller vil innovate ut Sturge Bossen, så får han en bra turn 4 med Wrath pluss Hero Power eller Double Wrath. Jeg er enig, og du har ikke lyst til å bruke Wrath for 1 damage heller. Og han bare beholder Shaden her, for at den trader ikke noe bra inn i en av disse. Ikke sant, og Hero Power hadde vært kjempesvak i runda, og det var godt for deg. Så her må han bare plow igjennom denne Sturge-spilleren, han har ikke noe annet valg. Men han får i hvert fall, han sørger i hvert fall for at begge de to overlever. Men dessverre så sitter Selker på double Wrath her, og vi får se om han... Han velger å attacke... Jeg hadde likt her, og jeg hadde lyst til å se... Wrath på Mad Scientist, først Hero Power ut Leok, så Wrath til Mad Scientist, og så angrept igjen. Men det der er akkurat det samme. Ja, han gjør det. Vi får se om han velger å attacke her. Jeg vil tro at det kanskje er Explosive Trap, ja. Så det er litt retard... Ja, men jeg tror han burde angripe der, fordi hvis det er freezing trap, så er det samme scenario. Han har noe, han kan ikke angripe inn hvis han tror det er freezing trap, og er det explosive, så tar du 2 damage, men du får den bort. Nei, jeg er faktisk enig i å ikke angripe der. Jeg tror at han tenker at dette her er explosive, jeg ser hva han spiller, og da tror jeg at dette er en type face hunter. Jeg er faktisk helt enig. Og, altså Druid, så lenge man ikke mister alt for mye HP, han sitter på 26 HP for øyeblikket. Så er det ikke noe fare for Druid å bare taunt opp, og så har plutselig ikke Hunter noe svar lenger. Jeg er helt enig. Han hadde ikke hatt bua, så det ville angripe den i trynet, men han hadde bua, så ikke angripe den i Explosive var helt riktig. Ja. Og her kan Kolbein svare ganske greit på denne Druid of the Claw. Vi får se neste runde om Selker velger å spille sin Damas. Det er jo litt tregt dette matchupet, og han må nesten deale med det Kolbein har på bordet her.
Force of Nature kan deale med det, men da mister han wind condition sin. Jo, men wind condition her er rett og slett å overleve. Colbein sitter med ett kort igjen på hånda. Han må ikke slite ut Colbein. Ja. Så det er helt rett det han gjør der. Det eneste som ville vært bedre var om han hadde swipe på hånda si, men det har han ikke. Disse to kortene er jo nærmest døde de som Colbein sitter med, fordi at han har allerede en explosive, og kill Colbein uten en beast er... Det er som... Det er som en litt bedre Holy Smite, liksom. Det er en dyr Dark Bomb. En dyr det Dark Bomb, det er det der. Ja. Og Colbein velger ikke å trigger den trappen her, og det gjør den bua brukelig, så å si. Ja. Men altså, det er ikke ut av faresonen enda, så Selkir må passe seg. Han må spille riktig for å kunne vinne, for han har ikke så mye svar på hånda. Nei, han har ikke så god tid heller. Men her er han heldig å treffe Knifejuggleren med nok damage og drepe den. Men hva gjør han her, skjønner du? Ja, jeg vil jo tro at han kanskje... Fordi... Kanskje spiller Azure Drake og Shapeshifter, og så håper på at han trekker... Tror han... Jeg tror han rett og slett måtte gjort litt matte der, og tenkt, hvis jeg trigger trappen nå, hvor fort dreper jeg han, eller mange runder tar det meg å drepe han, kontra å ikke trigger trappen. Ja. For det er godt mulig at å ikke trigger der hadde drept han like fort som å trigger han. Det eneste gjør at han tar ekstra damage da. Men dersom vi ser Animal Companion, og... Nei, for at Selkir kommer til å ha lethal neste runde. Hva er det jeg mener? Han bare så tenkte over det. Og ser at jeg har liten neste runde med angrepet i trappen, så er det helt riktig. Hvis ikke, så burde han passe han. Men da retter han har liten neste runde da. Nei, det har han faktisk ikke, for han har 12 pluss... jo, 6. Okay, 12 pluss 6 er 18. Ja, er liten. Så vi får se hva Colbein velger å gjøre her. Det, ofte så velger man å ikke boardkontrolle, men jeg tror at hvis han skal ha en sjanse her, så har han ikke noe annet valg enn å spille Leroy Jenkins og attacke Dr. Boom, og så spille Explosive Trap og attacke Face. Med Hero Power, for at da overlever han kanskje en turn til og ja. Får i hvert fall face damage med Eagle Horn Bow. Han har jo, hvor mye damage har han her da? Han har 9, 12, han har 2 under lethal. Hvis han hadde hatt 1 mer mana, så hadde han faktisk hatt lethal. Den er kjip. Så hvis han angriper da med Boo og Hero Power i runden her, og Kill Commander Explosive Trapper, så putter han da, han gjør ikke det uansett. Putter Explosive Trap, og så attacker Dr. Boom, gjør du ikke det? Ja, det er godt. Skal vi se hva han gjør? Så da attacker Dr. Ja. Boom, så har du fortsatt sjans. Han, jeg tror han velger fortsatt hva han skal gjøre. Jeg tror han forventer Savage Aura her. Ja. Han velger å ikke bare satse på at... Interessant. Overlever han da? Det gjør han faktisk. 5 pluss 8, ja. Nei, det er akkurat liten da. Nei, for han har scenarius, men Savage Aura er også liten da. Ja. Det er 8 pluss 3, 11. Ja, det blir, nei, det blir 5 pluss 4, pluss 1. Ja, hvis han ikke hadde hatt scenarius her, så hadde han ikke hatt lethal. Ja. Nei. Jo, det er riktig, ja, jeg vet akkurat ikke liten. Han har 5 damage på ja. Sylvanas, så han... 4 av Savage Wars, og 1 av Hero Bounty, men ja. Scenarius vinner dette gamet. Og da sitter Colbein igjen med et lite stakkarslig lek. Eller, ikke så stakkarslig, han sitter igjen med... Rogue, ser det ut som? Ja, det stemmer. Ja, det kan... Og jeg har egentlig troa på Rogue her. Det kan godt swipe da. Det er ikke like bra som gamle Miracle Rogan, men det er ikke uøy. Nei, men nå er jeg et av de deksene som jeg faktisk har troa på kan sweepe dersom du får det riktig kortet. Ja. Så er det noen deks som kan sweepe, så er det Druid, og så er det Rogue. Ja, helt riktig. De har ikke fullstendig shit matchups i like grad som alle andre. Men vi ser at han spiller faktisk Urdring Farseer fortsatt. Han spiller mer, kanskje mer minion heavy og med Violet Twitcher og så videre. Ja. Ja, så dette blir mer typ den Miracle Rogue enn vi så etter Leroy ble nerfa. Der man spilte Violet Teachers, Cold Bloods, etc. Auctioneer, men nå er Auctioneer nerfa også, så da vet jeg ikke om man spiller Auctioneer eller om man spiller Sprint. Han velger å bare spille ut Urging Forster her, få noe på bordet. Da kan vi se Wrath
Wrath, Coin, Shade of the Extremis Vampel, det tror jeg er det beste playet her. Jeg liker det, ja. Jeg lurer på runde 1, om det, man kunne gjort et argument for at Selker burde coine Wildgrot og spille Mind Control Deck på runde 2. Fordi, kommer du virkelig å få den ut av Mind Control Deck i den matchen her? Selv om man får masse, altså selv om Rogue får ut masse Violet Apprentices, så ja, vær liksom, det. Du kommer jo antagelig liksom bare stjæle den 1-1. Ikke sant? Odds for at du tar Teacher'en er 25% i beste fall. Så jeg lurer på om runde 2 inn i Microsoft Tekken i runde 3 skjedde kunne vært bedre. Men ja, da ville han jo fått mer på bordet. Men jeg tror ikke det er noe fare uansett. Nei. Det spørs deg hvordan du spiller matchupen, om du har hvor mye press du har lyst til å legge på motstanderen. Samtidig, altså når han gjør dette, så sitter han med ganske svak turn 5 egentlig, og turn 6, for da kan han ikke coin the Dungeon Lore, og han gir Rogue en mulighet til å ta tempo, sidert. Ja, men han får ut Shade of the Extremis, men dersom vi ser for eksempel av Deadly Poison, attack plus Blade Fury, så kommer jo ja. Selvkult la problemer, men det ser vi ikke. Men det her ser jeg sprint av spillere. Og han er South i deckhand, så jeg tror dette er den oil-versjonen. Det er populær nå. Mm. Jeg kan faktisk ikke Selvkult spille, eller han kan fortsatt spille My Control Tech for 5 mana. Men jeg tror ikke det kommer ikke til å komme en minion til. Spørs om han velger å ta den ut eller ikke. Ser det som han gjør da. Jeg er litt usikker på hvorfor han faktisk velger å board control akkurat her, men jeg er ganske glad i å spille Miracle, ganske board control der. Men nå har ikke jeg spilt en ny versjon der du har mulighet til å wipe store bord med Blade Flurry Instance. Så godt mulig at det er bare å kjøre på et ryn er bedre. Nå sitter han på et kjempebra bord. Jeg kan skjønne at du bare ja, for at den her, dette rogue-decket er jo veldig minion-heavy. Og jeg tror at det var stort sett så altså, med rogue da, så ender man stort sett ikke opp med å ha noe board presence hvis man spiller mer weapon-decks og så videre. Men i dette dekket her da, så klarer du stort sett å få noen til å stikke på bordet. Og det er da man begynner å slite, når man, ja, man lar rogue ha ting på bordet. Tror Sousy Deckhand, Eviscerate, pluss ja, plus attack med Violet Teacher. Skal være ærlig, jeg hadde faktisk likt å se Zap her. Zap og SS7 Agent, fordi Druid sliter kjempe mye når motstanderen har så mye på bordet. Og Zap kom. Men her ser vi at Selker mest sannsynlig kan få value for Mind Control Tech. Jeg har litt problemer med Spectre Mode akkurat nå, så jeg må gå ut og inn igjen. Han kan da. Da vil jeg i hvert fall si at det er riktig å beholde Mind Control Tech. Ja, for det er et stort bord. Det er mye han kan ta ut der. Ja. Og så kan han ta ut noe, en threat med shaden sin når han ryster. Ja. Jeg vet ikke om han får, altså han kan jo bruke Mind Control og Keep Up To Groove, men hva skal han bruke Keep Up To Groove til? Kanskje ta ut Sousy Deckhand? Hvis man velger å attacke og så spille Mind Control Tech. Han attacker ikke Sousy Deckhand, han attacker i en tempel. Dessverre for Selker her, så får han Sousy Deckhand. Får det verste da. Og da tror jeg faktisk, skal jeg ikke si at game er over, men her kan han spille. Jeg vil, han har nok mana til å spille Dagger Up, ja. Deadly Poison Attack. Det der er jo straight up misplay av Kolbein. Ja, for han har ikke noe i hånda hans som gjør at han har lyst til å, og da har han hatt noe enda Deadly Poison. Jeg kunne gjort argument for at gjør det her, når stunden kan spille Deadly Poison og Sprint. Men ja, men jeg vil ikke vel tro at det er bedre å få de 3 ekstra damage da akkurat nå. Ja, akkurat nå så var det desidere nispelet han gjorde. Han brukte opp de ressursene uansett, og det ja. Han skulle desidert gjort da, og men altså i motsetning, altså nå har han et våpen, det har han jo. Og da kan han for eksempel få Sprint, og så neste runde prep pluss Tinkers Oil. Ja. Men nå tror jeg Selker er ganske dev, fordi at
når Colbert spiller sprint her, så får han jo en del direkte damage, men sannsynligvis, så han har jo men, fire damage på face denne turnen her. Lotep er kanskje bedre. Jeg liker Lotep bedre her. Du er så nærme Little. Ja. Jeg tror han kan vinne det gamet med det han har på bordet nå. For han har en zap også, kan man se. Så han trenger ikke å trekke mer denne runden her. Nei, vi får se. Jeg tror Selker her bare må spille Ancient of Lore og... Hila? Hila, trade i neste av 7 Ancient, og så shapeshifte og bare takke face. Yep. Det er sånn. Han er veldig desperat for øyeblikket. Perform preparation, så kan han få i sprint for firmaene, og da er det ganske mye han kan trekke nå som gir han default. Ja, der er Tinker's svart, Sharp Sword Oil, så da har vi Leafold. Yes, han er sprinten. Nå tar Colbein et game. Da, som sier, kanskje han tar den til den neste reverse sweeper. Selke. Vi får se. Nå har jo Selke ganske mange ting han kan velge å svare med her. Han kan blant annet Warrior, som er veldig bra mot deg. Ja, du kommer til å slite med å få low av Warrior når han bygger opp såpass mye armor. Og Rogue kan jo fort gå tom for krutt, liksom, hvis du holder på lenge nok. Ja, hvis du ikke trekker sprint til den heller. Det er kjempeviktig. Da er det lett å gå tom for ressurser. Og jeg er ikke sikker da at Selker går Warrior med en gang. Han kanskje tar noe annet og prøver å føle ut hva som er hele lista til Colbein. Men jeg tror at så fort han så Violet Teacher og ikke har sett noe annet veldig spesifikt, så... Han har en ganske bra aning. Så har han nok en ganske bra aning, ja. Det ser ut som en helt grei åpning hand for begge to her. Selv om jeg liker ikke så godt å ha early parser og ikke noe annet som jeg kan spille før turn 3. Nei, mens, det var litt sånn... Men Rogue er ganske tregt. Altså, det skjer ikke noe mye action før turn 3-4. Jeg tror han har lyst til å vinne på brettet, rett og slett. Og da... 3 drop er greit, altså han har liksom lyst på Pfizer, Valet Teacher, Azure Drake, Dersom han får en preparation her, så kan han jo få ut, få bort energi armorsmiffen veldig lett etterpå. Ja. Denne hånda til Selker er knallgod. Det er spørsmålet han ikke skulle valgt å spille Fiery Warrocks, for at han vet at Colbein spiller såpass mange 3 mana minions. Men jeg synes det er greit da. Er han bruker mana mer effektivt. Ja. Han får ut shieldblokken tidlig, men og du har sagt... Armor kan jo nesten være like så verdifullt som å... Som board control omtrent. Ja, og, men også sagt, det som er bra med å spille Fiery Warrocks for runda, er blant annet at... Eller faktisk for en Fiery Warrocks eller Hero Power, er at du sparer shieldblokken til Panikill. For det eneste du trenger i matchup her, er å kontrollere bordet og ha en høy hoppa. Yep. Så går Rogan ut av krutt. Her spiller han en rein Violet Teacher. Jeg tror jeg egentlig ville bare spilt... kanskje attacker med Army Spiffen, execute og så Violet Shredder. Du kunne også spille Crew of Taskmaster på en av Army Spitsa. Trade Island Fireworks. Altså ikke fjerne. Litt overrasket av det egentlig, for han har jo ingen Whirlwind eller noe sånt på ånda akkurat nå. Ja, så jeg hadde likt å se... Likt å se han fjerne Witcher med en gang. Ja. Det er ikke så mange store trusler Colbein kommer til å ha, utenom den på Lotus, som han jo ikke kommer til å fjerne Mexicut for at det blir for dyrt. Så jeg vil nok likte å bare attacke med en armor spiff, så få litt armor, og så execute. Da får han jo en del armor da, ved å... Han får masse armor. Ja. Så det er ikke nødvendigvis feil, men det er, altså, det er flere måter å approache matchet på. Det han har lyst til er å bare få armor ut av armor. Her kan han attacke med armor spiffen også, og bruke Fire Warrocks. Han velger å equippe Deathspire. Ja, jeg liker det her, da. Han beholder begge armene sitt og sine, da. På omtrent full HP. Og han får wipe bordet med execute. Og si... Nei. Velger han ikke å execute der? Det... ser veldig rart ut. Det eneste jeg kan tenke meg er at han har lyst... Han mister jo rett og slett armor ved at disse her dør. Ja... Jeg er enig, ja. Det eneste jeg kan tenke meg er at han har lyst til at han skal spåne masse små minions så kan attacke en armor speed inn i. Jeg hadde likt execute der, hvis du hørt. Altså, her kan han jo attacke denne Violet Teacher, og så execute Lotus 6 mana.
Ja, men det er likevel hvis han angriper inn i Lotep med Deathspiten, Cruel Taskmaster, Armorsplitten og tar ut varlig teacheren etterpå, og spiller parlig til Shredder. Da får han en minion ut, og han får clear av bordet, og han får... Det er sant, og så kan han bare spare kriden til seg. Han får tre armer ut av det. Ja, det er jo velgerne å gjøre, da. Ja. Nei, jeg er enig med deg, det ble det. Men hånda til Selker er ikke bra lenger, da. Han sitter med to execute, som han har valgt å ikke bruke, den ene i hvert fall. Her ser vi at Colbert med et spillerløkter blir på. Dette er noe jeg ikke har forventet, egentlig. Selv spiller jeg mye mindre minions i... ja, og det forklarer kanskje hvorfor han beholder farsieren også. Er for at det er veldig minion-heavy det han spiller nå. Ja. Jeg tror egentlig jeg bare ville attacka, eller jeg brukte Cruel Taskmaster Execute på Dr. Brim her. Også Armor Up og... Det om du går for face eller ikke, jeg har ikke så mye å si, for at det mest sannsynlig så må han spille Alex Raza på Callback Setter uansett. Ja, så... mest sannsynlig. Men det er bare å gjøre det. Altså, det er gratis damage i Trina. Ja. Men, han har lyst til å holde på komboen. Execute Cruel Taskmaster, og det heldigvis er egentlig... Heldigvis så dør ikke et peil til Shredder her, det er veldig bra for Selker. Jeg liker kanskje det, at han beholder hardere med hvert sin sagt. Hvis han klarer å beholde bordet med Colbein svagt, så har ikke Colbein nok damage å ta han. Så jeg tror at Selker kan spille game ut kjempetregt, og til og med spare Alex Raza for å heale seg selv senere i spillet eventuelt, og man noen gang kan droppe under 15 HP. Ja, men jeg begynner å bli veldig bekymret for Selker her, for at Colbein har såpass enorm hånd akkurat nå. Og denne Alex Raza blir jo ikke noe problem for Colbein å remove. Her kan jeg bare spille Shiv. Han velger faktisk å zappe den tilbake. Han kunne også spilt Shiv pluss Tinker's Charge Sword Oil, og så attacka med Sword Drake, men på denne måten her så får jeg mer damage på face. Ikke sant. Begynte bare pushe mer, rett og slett. Men Selker er på mye håpet, han er ikke veldig redd enda. Nei, men han begynner å slite nå, men han kan få remove denne Sword Drake'en i hvert fall. Nå er det bra at han beholder assimilasjonen, for da har han mulighet til å gjøre dette her. Åh, men spørsmålet med om han ikke skulle spilt bare Deathspite her, altså behold. For at 7 damage akkurat nå, så du kommer mest til å spille Alex Raza på deg selv en gang i fremtiden. Jo, men når du dropper så lavt, han har et warp på 4 damage. Det er skummelt med den damage'en Rogue sitter litt før nå. Han har jo low-tab, så hva er faren da? Altså, Rogue kommer ikke til å drepe deg i en turn når du har low-tab. Da er det bedre å få et våpen på hånda, og så håper jeg at du kan trekke Garrosh Hellscream, og så har du Lotep på bordet, sånn at du setter opp liv på. Men jeg er enig, ja. Men samtidig også, altså, hva annet skal du Cruel Taskmaster execute i det game her? Enn en 7-4, da. Du kan Cruel Taskmaster en South Deckan senere som er buffet på en Tinker. Han velger antagelig å spille Alex Raza bare, for at han trenger å få noe på bordet. Selv om Deathspite er en bedre trade, så... Jeg tror, Alex Raza er bra her. Han greier at Lotep dør uansett. Ja, fordi... Men spørsmålet er om han ikke skal bare trade Lotep inn i Urdring Farsi for at han skal bevare Alex Raza. Jeg hadde gjort det. Han velger ikke å gjøre det. Fordi sjansen for det... Ja, men heldigvis så må han eventuelt bruke Blade Flurry for å fjerne denne Lotepen. Men han er mulig, ja. Men nå har han... Nå kan han deale med Alex Raza. Sjansen for at Colbein med de korte hånda kunne deale med Alex Raza. Hvis han hadde tradet, er ganske liten. Hvis han hadde valgt å gjøre det tradet. Ja, ja, hvis han hadde valgt å gjøre tradet, ja. Men jeg er alltid så redd for Tinker's Charge Sword Oil, at jeg pleier alltid å board controller til helvete at det bare... Ja, det er det jeg mener. Altså, hadde han tradet for runda, låte inn i Earthling Farseer, så hadde Western i Colbein ikke hatt sjans til å deal med Alex Raza. Ja. Mens nå fikk han en mulighet til å gjøre det. Men fortsatt, oi! Dr. Boomer kommer til å gjøre ganske mye. Og jeg vil tro at Selker... Det ser ganske bra på Selker nå, men Colbein kan faktisk trekke Leafall veldig kjapt der med... Preparation Sprint og... Nei, for han har allerede... Han brukt begge oilsa sine allerede. Han har brukt begge... Oilsa. Ja, men jeg tenkte på oil, jeg tenkte på han har brukt en av... Eviscerate. Men han har fått en Eviscerate igjen, og så... Nei, alt for mye damage egentlig. Bare... Han har et siste push nå, med SS7 Agents. Der han
Og satse på at Boombots ikke går inn i trynet hans først. Nei, ikke nok damage i trynet, og ikke tar ut agentsen sin heller. Ja, han kan nesten drepe sine egne Boombots hvis han ikke... Jeg lurer nesten på... Jeg kunne selvfølgelig bare spille en agent, men... Det er ganske sånn... Oi, her har vi liv på det. Ja. Det er garantert. Så da vinner Selkir match nummer 5. 4-1, tenker jeg. Vinner 4-1. Så vi så jo dette druidekket totalt ødelegge Coldman. Ja, men, det... Altså, det var en fantastisk første match, at hvis den matchen hadde gått i favor Coldman, så hadde vi sett en helt annen runde her. Helt enig, ja. Det var så nærme, og det druidekket gjorde så mye arbeid den serien her. Det tok jo 3 av Coldman sine dekk. Så den scenen her kunne vært helt annerledes om det druidekket ikke hadde tatt den første matchen. Så det var et sinnssykt comeback. Men tusen takk for i dag. Vi har sett noen fantastisk spennende matcher her. 4-1 høres ganske dominant ut, men vi vet jo etter å ha sett dette her hvor jevn den serien her egentlig er. Altså, dette kunne gått i virksomhetsretning egentlig. Men tusen takk for i dag, så håper vi ses i morgen klokka 2. Da skal vi se Kjekk spille mot Tissimus. Det blir garantert en spennende match. Og tusen takk til gjestekommentator Stian Perlsen, a.k.a. Matpakke. Tusen takk for at jeg fikk være lov til å være med i dag. Bare hyggelig. Så da ses vi inn i morgen. Takk for i dag. Håper alle har en fin helg. Ha det bra.